Jeg trenger to til I referansegruppe. Jeg trenger en fra elektronikk og en fra nano. Så førstemann til Mølla etter forelesningen kom ned I pausen. Ikke det at jeg tror det så populært, da, men... Skal vi se. Da skal vi... Da skal vi se på divergens. I det hele tatt så kan vektorfelt, de kan gjøre mye rart, eller de kan ikke gjøre så veldig mye rart egentlig. De kan gjøre tre ting. De kan være konstante. Eller de kan divergere. Sånn som det her. Gå til alle, sprike til alle retninger, eller de kan sirkulere. Og ja, det her konstant. Det her betyr at det en divergens. Men det ikke noen sirkulasjon, så her vil curl være null. Her har vi en curl, det en sirkulasjon, men det ikke en divergens. Så det de tingene vi skal snakke om nå. Divergens, det skal vi definere på følgende vis. Div A definerer vi som grensa når et lite volym går mot null av integralet A ds over en lukka flate S. Og her nå denne lukka flata S. Det for eksempel overflaten til en kube. Så nå det her volumet delta V, og overflaten, den heter S. Altså den lukka flata som omslutter denne kuben her, det S. Så hva det som ligger I det her? Det her egentlig en veldig intuitiv definisjon, selv om det kanskje ser litt krøkket ut. Det som ligger I det her, det at vi tar en liten kube rundt det punktet vi ser på. Vi skal finne divergensen I det punktet her. Så tar vi en liten kube rundt det punktet, og så regner vi ut hvor mye A strømmer ut av kuben. Hvor mye flux det av A ut av denne kuben? Hvor mye strøm det av A ut av kuben? Netto. Og så må vi la denne kuben bli uendelig liten rundt det her punktet. Jeg har forresten glemt en liten ting. Vi må dele på delta V. Sånn. Ja, det her tror jeg kanskje en definisjon som dere ikke har sett før. Men den her definisjonen veldig fornuftig, fordi den har ingenting med koordinatsystemer å gjøre. Det ikke noe x-er, y-er, eller z-er, eller fi-er, eller tetter her. Og det litt sånn greit da, for da kan vi velge de som vi vil etterpå. Det også en fornuftig definisjon på den måten at den her forteller oss akkurat det vi ute etter. Vi var jo ute etter å kvantifisere I hvor stor grad, eller finne ut I hvor stor grad A ser sånn ut. Altså hvor mye A strømmer ut fra det punktet vi ser på. Og da det jo fornuftig å måle akkurat det, og det gjør vi her nå, for vi regner ut hvor mye A strømmer ut, og så deler vi på volumet, så lar vi det volumet bli uendelig lite. Så kan vi regne ut, og det gjort I kompendiet, og det ikke noe heksekunst, og det ganske kjedelig, så jeg gjør ikke det. Men vi kan regne ut at divergensen til A lik dA x dx pluss dAy, dy, pluss dAz, dz. Og det sannsynligvis det dere vant til å tenke på som divergens. At det sånn, det ja, det kanskje ikke så lett å se det sånn helt direkte, men det I hvert fall logisk at de partielle reverte må inn. Og det fordi, for at vi skal få noe divergens, så må A være forskjellig der og der. La oss si vi nå hadde hatt et vektorfelt som var likt, altså som var konstant, I et sånt lite område rundt punktet vi ser på. La oss si vi ser på det punktet der,
så lager vi en liten boks her sånn. Sånn. Da strømmer det jo akkurat like mye inn som ut i, det, i den boksen der. Så da er det ikke noe divergens. Så konstante vektorfelt kan umulig gi noe divergens. Så derfor så er det logisk at det må være noe partiell derivert inne i bildet. Det må være hvor mye A varierer på en måte over kuben da. Og det kommer inn ved hjelp av de her. Og det kan dere se på i kompendiet. Det er en veldig enkel utregning på noen få linjer, så det er ikke all verden. Men dere er jo kjent med resultatet, for dette har dere sett før, så jeg synes kanskje ikke det er noen grunn til å gjøre så stort nummer ut av det. Det her kan vi skrive som operatoren d dx, d dy, d dz, ganger ax, ay, az, eller prikk, sånn. Fordi prikkproduktet det er jo å ta den ganger den, altså d dx av ax, pluss den operert på den, pluss den operert på den, og det er jo akkurat det vi har der. Så dette kan vi skrive som nabla prikk a. Vær nøye på å skrive det med prikk. Det er et prikkprodukt. Og vær nøye på å skrive a-vektor og ikke noe sånn a-skalart, fordi at ellers kan det fort se ut som en gradient dette her. Divergens, det er noe helt annet enn gradient. Dette her, det er jo nemlig, ja, heretter så kommer vi til å skrive divergens på den måten der. Jeg kommer ikke til å skrive det sånn, jeg kommer til å skrive det sånn. En divergens, det er jo en skalar, det. Vi starter med en vektor, så tar vi divergensen, så ender vi opp med en skalar. Gradient, det var det motsatte. Da startet vi med en skalar, og så endte vi opp med en vektor. Så har vi en ting vi kommer til å bruke ofte. Det er divergensteoremet. Divergensteoremet det sier at hvis vi prøver å regne ut hvor mye A strømmer netto ut av en lukket flate S, så kan vi i stedet regne ut divergensen til A i hvert punkt inni området, volymet V, og integrere over V. Så nå har vi altså en lukket flate S som omslutter et volym V. Husk det jeg sa forrige time, at når jeg tegner en sånn en, og så skriver en S på med pil mot kanten sånn, så betyr det at nå er dette en lukket flate. Det ser også ut som en sånn flate som det her. Det kan være overflaten til en kule, eller overflaten til en kube, eller noe sånt. Så vi har en lukket flate S, som omslutter et volym V. Og så er vi interessert i å finne ut hvor mye er det A strømmer netto ut av denne lukka flata. Da går det an, hvis vi har mer lyst til å regne det ut på den måten her, så kan vi heller gjøre det. Vi kan finne ut hvor mye A strømmer ut av hvert punkt. For divergensen til A var jo nettopp det. Divergensen til A, den fortalte oss hvor mye A strømmer ut av et hvert punkt. Så vi kan i stedet regne ut ved å finne ut hvor mye A strømmer ut av et hvert punkt, og så summere over alle punkter. Så moralen er at finner vi ut hvor mye A strømmer ut der, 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 og så videre, så vil summen av all den utstrømningen bli hvor mye den strømmer ut av S. Det her er faktisk veldig lett å vise, og beviset gir oss veldig mye verdifull intuisjon, så jeg gjør den nå. Vi har definisjonen av divergens. Som sier oss at divergensen til A, dv, er lik integralet av A, ds, rundt en lukka, på en lukka flate. Nå trenger vi en liten figur her. Nå tegner jeg en del av den lukka flata S. Tegner ikke hele, egentlig så er dette en lukka, svær flate nå. Og så har vi noen volymelementer som jeg bare tegner sett fra siden her. Så
som kan se sånn ut. Her har vi et volymelement, og her har vi naboelementet. Og så har vi naboelementet igjen. Og så har vi selvfølgelig videre her da. Hvordan vi deler opp dette volymelementet, det ikke så nøye. Men det her en mulig oppdeling. Så kan vi se på det elementet her for eksempel. La oss kalle det elementet her for 1, og det her for 2. Da vil divergensen til A i det punktet som det volymelementet her, eller altså, i det punktet her, så er divergensen til A der, det er sånn som det her, ganger, nei, integrert over S1, hvor S1 hvor S1 er den flata her. Det er også den som går rundt sånn. Og V1 er det volymet her som omsluttes av S1. Og tilsvarende her nede, her har vi S2. Og det omslutter et volym V2. Og definisjonen av divergens som vi har her borte, her står det lim delta V går mot null. Det vil si det samme som at delta V er infinitesimalt, så vi kan kalle den for dv. Har vi dv der, så tar vi den opp dit. Der står det div a dv er lik det integralet. Div a dv er lik det integralet. Og så har jeg bare satt på en ener der for å angi at nå snakker vi om denne her sånn. Vi snakker om det punktet der, som vi omslutter med det lille volymelementet V1. Ja, og det skal jo da hete dv1, fordi det er jo infinitesimalt. Ja, det var definisjonen, så langt har vi ikke gjort noe spennende, så setter vi det her sammen. Fordi det integralet her, divergensen til a dv over hele volymet v, hele volymet v, det er hele det som er inni der, det må jo være lik, ja, det her er et integral, så det er en uendelig sum da, av alle sånne. Så det her er da en sum av alle sånne divergenser. DVI over alle sånne. Som blir da en sum av alle sånne som det her. A, ds. Og så er det spørsmålet hva det der er. Her har vi hvor mye A strømmer ut av element SI. For eksempel her har vi S1. Så da måler vi hvor mye A strømmer ut i den retningen der, i den retningen der, i den retningen der, og i den retningen der. Det som jeg har tegnet med piler her nå, det er flatenormalen i et hvert punkt på det elementet S1. Og når vi finner ut hvor mye A strømmer ut i den retningen der, i retningen av flatenormalen, og så senere ser vi på det elementet der, og så finner vi ut der hvor mye A strømmer i den retningen der, så får vi selvfølgelig akkurat samme, men motsatt fortegn. På det. Tilsvarende her nede. I det ene øyeblikket så skal vi i det ene leddet i den summen der sånn, så ser vi på S1. Da finner vi ut hvor mye A strømmer ut i den retningen der. I retningen av flatenormalen. I det neste leddet i den summen så ser vi på den neste elementet. Da finner vi ut hvor mye A strømmer ut i den retningen der, som er flatenormalen der. Det må jo gi akkurat motsatt svar. Fordi disse her skal jo være uendelig nært hverandre. Så alle disse indre, altså hvor mye A-feltet strømmer ut
på alle disse indre naboflatene, de kansellerer, og vi blir stående igjen med bare det som på utsiden. Og det jo nettopp divergensteoremet, det her, at det lik det. Så intuisjonen som ligger i divergensteoremet, det det at hvor mye som strømmer ut av den, pluss hvor mye som strømmer ut av den, pluss hvor mye som strømmer ut av den, og så videre, det vil kanserere overalt der hvor de har naboflater, så at det ender bare opp med det som går ut av den yttre flata. Så det her egentlig veldig logisk. Så skal vi se på curl og Stokes teorem, som blir på en måte helt tilsvarende det her. Curl, det en vektor. Så altså, hvis vi tar curl til A, så det en ny vektor. Divergensen til A, det var en skalar. Og vi kan definere curl på følgende vis. Curl A, det en vektor, så vi ser på x-komponenten av curl til A. Så ser vi hvordan den definert. Den definert som det her, hvor mye A sirkulerer. Sånn. Delt på arealet rundt C. Så nå har vi altså en kurve her, sånn, C, som omslutter et areal delta S. Og så skal x-aksen nå være ut mot oss. Så det her nå enhetsvektor i x-retning, den ut mot oss. Så når vi skal finne ut hvor mye A sirkulerer, nei, men når vi skal finne curl til A og x-komponenten av det, så må vi finne ut hvor mye A sirkulerer i et plan normalt på x-aksen. Nå står x-aksen ut mot oss, så finner vi ut hvor mye A skal sirkulere rundt der. Det jo nettopp det integralet der, hva det forteller oss, det A prikk del rundt hele her sånn. Dere husker det eksempelet vi hadde, hvor vi hadde et konstant vektorfelt sånn, og så regnet vi ut integralet rundt en sånn lukka kurve. Da ble svaret null, fordi at vi integrerte like mye motstrøms som medstrøms. Medstrøms der og motstrøms der oppe. Hvis derimot A, vektorfeltet, hadde sett sånn ut, så hadde vi ikke gjort det. Da hadde ikke det skjedd. Eller enda mer ekstremt, hvis A-vektorfeltet hadde virkelig gått sånn her i en firkant. Det skal vel litt til, da. Og så hadde vi integrert langs med A hele veien, så hadde vi integrert medstrøms hele tiden, og vi ville da fått et svar som ikke var null. Så når A, når vektorfeltet sirkulerer, så får vi en curl. Normalt, og den curlen får da en komponent normalt på sirkulasjonen. Ja, så det her x-komponenten. Skal vi regne ut y-komponenten av curl? Så gjør vi akkurat det samme, men da må vi definere oss en kurve C som i et plan normalt på y-aksen, og så videre. Vi kan regne ut dette her. Og igjen så det helt klart at et konstant vektorfelt, det gjør ikke jobben, det blir ikke noe curl ut av det, så vi må ha en eller annen variasjon, så da kommer de partielle reverte inn, og de kommer inn i form av, ja, for det tilfellet her med x-komponenten, så blir det DAZ, dy minus dy ay dz. Og fortsetter vi med et sånt regnestykke, gjør det akkurat det samme med y-aksen og z-aksen, så får vi det totale uttrykket, og vi får da at curl til A kan skrives som en sånn determinant, som dere helt sikkert husker fra før, x ns-vektor, y ns-vektor, z ns-vektor, og så det d dx, d dy og d dz, og så det ax, ay og az. Sånn. Så det her et kryssprodukt
mellom denne NABLA-operatoren, som det som i den andre raden der, og A-vektor. Så i stedet for å skrive curl A, så kommer vi til å skrive det NABLA kryss A heretter. Da vil vi med en gang huske hva curl er i kartesiske koordinater, men et lite varsku, vi må ikke forlede oss til å tro at vi kan gjøre noe sånn smart for å komme på hva dette her er i for eksempel kulekoordinater, eller for den saks skyld sylinderkoordinater. Da går vi til formelsamlinga. Det er ikke noe heksekunst å gjøre en tilsvarende regneøvelse som det her i de andre koordinatsystemene, men det er en ganske så kjedelig. Så vi stoler på at formelsamlinga er korrekt. Da tar vi en liten ett minutts pause mens jeg pusser av tavla. Stokes teorem, det handler om integralet over en lukket kurve C, som omslutter et areal S. Stokes teorem sier at hvis A integrert rundt denne lukket kurva, at det er lik, det samme, eller at det blir det samme som om vi tar curl til A, og integrerer over flata som den lukka kurva omslutter. Og for at vi skal forstå det her, så er det lurt å igjen vise det, for da ser vi hvorfor det er sånn. Så da ser jeg på, da tegner jeg opp her, en del av den lukka kurva C. Og så har vi noen flatelementer her. Her har vi ett flatelement, og så har vi et annet flatelement. Figuren blir ganske lik, men vi må huske på at nå er det i to og ikke tre dimensjoner, så nå er det en lukket kurve som omslutter et areal. Og for å vise det så bruker vi definisjonen av curl, og definisjonen den sier at curl til A prikk ds er lik det integralet her av A prikk dl. Men nå må vi da gjøre dette på hver enkelt kurve, så nå har jeg for eksempel skrevet S1 der, og så ds igjen der. Så hvis vi nå ser på element 1, her har vi det her er C1, den som går rundt sånn. Og det her er C2, den som går rundt der. Og den omslutter et areal DS1 og DS2. Så curl, det var opprinnelig, så var det definert som en sånn grense hvor et sånt areal skulle gå mot null. Husker jeg skrive på det, tror jeg.
Det skulle være en sånn lim i den definisjonen. Nå husker jeg ikke engang om jeg har definert curl. Har jeg gjort det? Ja, det har jeg. Ja. Ja, så vi skal ta en sånn grense hvor arealet går mot null. Så det er det samme som å se på et eneste flatelement som er infinitesimalt. Så da slipper vi å skrive på lim går mot null, fordi at den her er jo fryktelig liten da. Og så i stedet for å ha den under brøkstreken, uten vektorpil, så har jeg tatt den opp dit. Og så har jeg satt på en vektorpil. Og det var kanskje litt mystisk, men det fikser det her problemet med at vi så jo bare på x-komponenten vi. Så hvis vi hadde hatt hvis vi hadde sett på x-komponenten nå, så ville den her stått i x-retning, og da ville den plukka ut x-komponenten av curl. Tilsvarende med y og z, så vi ser at det her funker og gjør det generelt, sånn at det vil gjelde for det elementet her. Tilsvarende gjelder det for det elementet der. Vi har bare byttet ut 1 med 2 i den formelen der. Så skal vi summere opp bidraget fra alle disse flatelementene. Så når vi skal da ha dette integralet, curl til A, ds over S, så betyr det det samme som å ta det her over det elementet, pluss det tilsvarende over det elementet, og det, og det, og det, og så videre. Så det er en sum da, av mange sånne. Så det blir en sum av en sum over i, over alle disse flatelementene i, av integralet over ci a prikk dl. Sånn. Altså, det som ligger i et integral, det er jo en uendelig sum, ikke sant? Sånn at det her betyr en uendelig sum av det som er integranden over alle sånne flatelement. Så vi tar da det som står der over den, pluss over den, og den, og den, og så videre. Og det gir denne summen der over alle flatelement, og så skal vi, det vi skal integrere da, eller det vi skal summere, det er det der. Det er hvor mye A sirkulerer rundt hvert flatelement. Så vi skal finne ut hvor mye A sirkulerer rundt her, og så skal vi legge til hvor mye A sirkulerer rundt her, og så skal vi legge til hvor mye A sirkulerer rundt her, og så videre. Og da får vi igjen en sånn kansellering av nabo lengde av når vi integrerer bortover her sånn, så får vi mye, hvor mye A sirkulerer eller går bortover der, hvor mye A strømmer bort der. Men i neste øyeblikk så skal vi finne ut hvor mye A går bort der, og det er jo selvfølgelig akkurat motsatt. Så vi får en sånn kansellering av disse indre integrasjonene. Og det betyr at vi får at dette blir integralet av bare, eller langs bare den ytre veien, C, som er den her rundt hele. Ja. Da begynner vi vel å nærme oss at vi skal begynne med det som er mer spennende, nemlig elektromagnetisme. Ja, jeg tror vi går rett på det nå. Så vi får begynne med å se på hva slags krefter vi har da. Er det forresten noen spørsmål til vektoranalyse før vi starter? Når man skal gjøre sånne elektrostatiske eksperimenter, så er det veldig viktig at det er tørt. Hvis man prøver å gjøre det her om sommeren, så går det ikke. Jeg var litt bekymret, for de driver og vanner her ute, så det er på en måte en sånn sommerhage her ute, men det er vist ikke fuktighet nok til at det er et problem. Det er også bra å ha med seg en sånn t-skjorte i stedet for å bruke den her, for hvis jeg er litt sånn svett, så går det ikke. Og da blir det liksom, da ser dere at jeg er veldig svett, så derfor er det best å gjøre det sånn her. Sånn. Ups. Nå har vi
Nå har vi da ladd disse her like mye. Nei, det vet jeg ikke om jeg har gjort, men i hvert fall så har vi ladd dem med lik ladd dem på samme måte. Ved å gni mot bomull. Det som skjer er da at vi gnir sånn at det hopper noen elektroner over fra T-skjorta og over på disse ballongene. Og da har ikke de venner lenger. Da vil ikke de møte hverandre. Mens jeg er visst populær. Vi kan jo se hva som skjer med den her da. Den her er jo gnidd mot. Så kan vi se om ballongen er noe glad i den T-skjorta. Det er den. Så det her viser jo, eller det indikerer at det kan ikke bare være én type ladning her i verden. Det må være to typer. Jeg tror vi nøyer oss med det her foreløpig. Jeg skal gjøre litt flere eksperimenter som viser det her litt tydeligere i morgen. Men nå går vi rett på teorien. Coulombs lov. Coulombs lov, den handler om krefter på to punktladninger. Så la oss si vi har en ladning stor Q og en ladning liten Q. De er jo da plassert med en avstand imellom seg, og den avstandsvektoren, den kaller vi for R-vektor, tror jeg vi gjør. Og da er spørsmålet, hva er krafta som virker på den lille Q-en fra den store Q-en? Kraft på den lille Q-en fra den store Q-en. Q, det står for ladning. Ja, jeg må bare skrive opp det også. Q og store Q, det er altså punktladninger. Så i utgangspunktet så gjelder ikke dette her for ballonger eller for større ting da. Det gjelder for punktladninger. Ja, hva er den kraften? Jo, det viser seg da ved hjelp av eksperimenter, sånne eksperimenter, alle det jeg viste her, så vil man finne ut at denne kraften, F, den er lik lille Q, ganger store Q, og så ganger en enhetsvektor som peker i R-retning, delt på 4 pi epsilon 0 R i annen. Her er det noe jeg må definere. Epsilon 0, det er lik 8,85 ganger 10 i minus 12. Og enheten skal jeg komme tilbake til. Det er en konstant. Ja, enheten, vi kan ta enheten med en gang. Disse ladningene, de måles i coulomb. Så her har vi en coulomb, og her har vi en coulomb. Og her har vi 2 meter. Der har vi ingenting, for det er en enhetsvektor, så den har ikke noen dimensjon. Og pi har jo selvfølgelig ikke noen dimensjon. Det her har dimensjon newton. Så for at dette skal bli riktig, så må vi ha at denne epsilon 0 har dimensjon meter i minus annen. For da tar han knekken på de 2 meterne der. Og så må han ha dimensjon coulomb i annen. For da tar han knekken på de 2 der. Og så skal han gi newton ut, så da må han ha newton i minus 1. Også. Så det blir enheten. Coulomb, det er altså da en enhet som vi måler ladning i, og foreløpig så skal jeg ikke si så mye mer om det, men det er det samme som 1 ampere sekund. Ampere er altså 1 coulomb per sekund som går gjennom en leder. Hvis dere er mer fortrolig med ampere enn coulomb. Men vi skal snakke mer om enheter helt mot slutten.
Colombe en ganske stor enhet for så vidt. Denne ballongen her, selv om den var for så vidt ja, ganske mye ladet, så det ikke mye på den. Jeg kan tenke meg det en mikrokolumb eller et eller annet sånt nå. Og selv om du går på et teppegulv aldri så lenge, og du har virkelig fått et kjempestort støt, så det ikke noe mer enn sånn 50 mikrokolumb, tror jeg. Men derimot spenninger, de blir veldig store. Nå har ikke vi definert hva det enda, men det jo litt, dere vet vel sikkert litt om det likevel. Den spenningen mellom disse to ballongene, for eksempel, eller mellom ballong og jord nå, det kan sikkert være noe sånn som 10.000 volt. Så det jo fascinerende, da. Men man får jo ikke all verdens støt likevel, så det kan vi jo tenke på hvorfor det sånn. Ja, svaret ligger i det at det lite ladning, sånn at det blir veldig kortvarig den strømmen som du nå får. Når jeg lader ut den ballongen, så får jeg en liten strømimpuls på grunn av at det en stor spenning mellom meg og ballongen. Men den pulsen den varer så fryktelig kort at det ikke går utover meg. Ja, hvor var vi? Vi holdt på med Coulombs lov, og vi var ikke ferdige med å skrive den opp en gang. Skal vi se. Enhetsvektor R, det den her. R-hatt, den altså lik R-pil over lengden til R. Altid hvis vi skriver hatt, så det den tilsvarende enhetsvektoren som svarer til en eller annen vektor. Da. Altid når vi skriver hatt, så det sånn. F lik Q ganger denne enhetsvektoren, delt på det her. Denne konstanten epsilon 0, det da å anse som en empirisk konstant som vi finner ved hjelp av eksperimenter. Vi tar ballonger, og så ser vi ja, hvor mye kraft får vi når det så mye ladning, og så øker vi ladningen, så ser vi hvor mye får vi nå. Og så ser vi på forskjellige avstander, og da finner vi ut at ja, det må gå som 1 over R i annen, denne kraften. Så når vi tar disse ballongene lenger unna, så avtar kraften som 1 over R i annen. Men det en proporsjonalitetskonstant her, og det ville jo kanskje være logisk å bare skrive det som en K der sånn, i stedet for dette her 4 pi epsilon 0. Men det må da være greit å skrive det sånn da. Så det bare 1 over 4 pi epsilon 0 å anse som en sånn empirisk proporsjonalitetskonstant da. Men det hendig å skrive det på den måten der, viser det seg etter hvert da. Så derfor så gjør vi det. Kraften i retning av avstandsvektoren mellom dem. Og vi ser at hvis Q og, lille Q og store Q har samme fortegn, så blir den en frastøtende kraft, for da den i retning av R-hat. Mens hvis Q og Q har motsatt fortegn, så blir det en tiltrekkende kraft. Så dette her sånn som vi skulle forvente. Så har vi et prinsipp som heter superposisjon. Av krefter. Så hvis vi nå har en mengde ladninger her. Her har vi en Q1. Og her har vi en Q2. Og her har vi en Q3. Og så har vi kanskje en Qn helt nederst. Og så har vi et eller annet observasjonspunkt her, som vi putter en liten Q, eller en eller annen Q der. Så får vi krefter fra hver av disse separat, og da superponerer vi de kreftene. Så vi har en kraft der sånn, langs den linja der, som heter R1. Og så har vi en kraft der, R2, og så videre, Rn. Så vi har da en F1-vektor, og så har vi en F2-vektor, og så har vi en F1-vektor, og droppet i den treeren da. Så uttrykket blir da kraft på denne lille Q-en. Det blir summen av alle sånne krefter på den formen der. Og det blir Q
I store Q over 4 pi epsilon 0 R I i annen, og så blir den R I hatt, sånn. Nei, nå satte jeg jo I-en på feil Q. Sånn. Ja, vi rekker ikke all verdens mye nå, men på tampen så kan vi definere elektrisk felt. For vi har jo nå sett at det en eller annen magisk kraft som virker på en avstand. Selv om disse ballongene ikke I kontakt, så virker det en kraft mellom dem. Og det jo litt rart da, det litt magisk det. Og en måte å forklare, eller kanskje nærmest bortforklare det, det å introdusere felter. Felter som den ene ballongen produserer, som blir på en måte oppfattet av den andre. Da. Så vi definerer et elektrisk felt nå. E, det blir definert som, egentlig så skal vi ha en sånn testlatning liten q, som skal være uendelig liten, og så skal vi finne ut hvor stor kraft som virker på den, og så skal vi dele på Q-en. Det oppskriften. Veldig ofte så kutter vi ut det her sånn. Grunnen til at det står der, det at denne lille Q-en den skal være så liten at den ikke påvirker det systemet vi skal se på da. Et eksempel på et tilfelle hvor det ikke ville gå så bra, da. Det er her. Nå den her ladd, og den produserer nå et elektrisk felt. Den her, det nå, skal nå være den lille Q-en vår, så det nå en liten sånn testladning, som vi nå bringer da i observasjonspunktet, som kanskje her, for å teste hvor stor kraft som virker på den. Hvis den her ladningen nå ikke liten, altså at den her har en stor ladning på seg, så har vi et lite problem. Fordi hvis den her har en stor ladning, så begynner den å trekke på ladninger, for eksempel i den metallboksen der. Så den her negativt ladd, så får vi da masse positive ladninger på den siden der, og negative på baksiden der. Og det produserer jo igjen et elektrisk felt. Så da får vi et nytt felt på grunn av boksen, som egentlig stammer fra den. Og det jo ikke bra. For det målapparatet må jo ikke forandre det det skal måle. Derfor så skal den ladningen der være liten, både i utstrekning og i størrelse. Det skal være veldig, veldig få kolomb på den der, så at ikke det ødelegger for det vi skal måle. Men altså, det definert da som krafta som virker på testladningen, delt på testladningen. Dermed så får vi at krafta blir lik Q ganger E. Da tid for pause. Etter pausen så øving 0. Den anbefaler jeg på det sterkeste å gjøre. Det blir veiledning og ikke innlevering. Og hvis det noen som har lyst til å være i referansegruppa fra Nano eller Elektro, så det fint om dere melder dere nå.